Er det løsninger på den første oppgaven? Det var det sånn at et beløp på 5000 kroner står i banken med en rentefot på 4%, og hvor lang tid vil det ta før det dobles? Til 10.000 altså. Først finner vi vekstfaktoren. Vi tar 1 pluss renta delt på 100, altså 4 delt på 100, og får 1,04. Så 5000 må ganges med 1,04 en gang, to gang, flere gang. Og til slutt så vil vi da få et beløp som er veldig nært 10.000. Det kan jo vise starten på det her. Skriv inn 5000. Så ganger du med 1,04. Og da får du 5200 etter ett år. Skriv du det ned, skriv du 1 over det. Så ganger du med 1,04 igjen. Da får du 5408. Ganger med 1,04. Og da får vi 5624 hvis du runder av. Og sånn fortsetter vi helt til vi kommer til 100.000. Og da kommer vi til litt over. Altså 10.000, sorry, ikke 100.000. Da kommer vi på litt over 17 år. Mellom 17 og 18 år. Og det er den vanlige kalkulator når du bruker den. Hvis du bruker den her log-x-metoden, så blir det her uttrykket omformet til log 1,04 av 2. Da trykk bare på den tasten, skriver 1,04, så bortover av 2, så regner du ut til 17,673 sånn cirka. Så de samsvarer de to metodene der. Ok, det var en oppgave igjen. Her er løsningen på oppgave 2. Vi hadde da at verdien på en ny bil synker med 12% per år. Hvis nypris er 300 000 kroner, hvor lang tid tar det før verdien er halvert? Først finner vi vekstfaktoren, og da tar vi 1 minus renta delt på 100, altså prosenten delt på 100. Og minus er fordi prisen går ned. Så vi får 1 minus 0,12, som er 0,88. I den første metoden så tar vi 300 000, så ganger vi det med 0,88. Gange 0,88, gange 0,88 og så videre. Helt til vi kommer så nært som mulig 150.000. Så det vi gjør da, det er, du kan jo starte på det her, så ser du 300.000 gange 0,88 lik, da får vi 264.000, som er det første tallet her, gange 1 gange 0,88, 232.320 og så videre. Så fortsetter vi med det helt til vi kommer til et beløp som er under 150.000, og det gjør vi etter 5 år. Så vi vet at det er litt mer enn 4 år, det er mellom 4 og 5 år. Metode 2, da bruker du log-x-metoden. Da må du ha en sånn her kalkulator. Da blir det log x til 0,88 av 2. Nei, av 0,5. Da får vi altså 5,422 år. Dette var det jo ikke samsvar her heller. Skal vi se hvilken av dem som gir det riktige svaret. Så vi tar 300.000 gange, og så 0,88 opphøyd i, ja, kan si 4,2
175.000, og hvis vi tar 300.000 gange 0,88 opphøyd i 5,422 år, så får vi 150.000, så er det helt nøyaktig. Altså, nok en gang du ser at den manuelle metoden, den slår feil, og det er vanskelig å si hvorfor den gjør det, men den gjør det. Mens den her log-x-metoden, den gir alltid riktig svar. Noen ganger er den her metoden riktig, eller vil den gi riktig svar, sånn som her. Andre ganger så gir den ikke riktig svar. Det er litt seriøst her. Så det vi kan si da, det er når det gjelder løsninger, sånne oppgaver som det her, det er at husk på, skriver jeg her. Sjekk at du får riktig svar. Og det er jo veldig problematisk når du sitter med denne kalkulatoren her, mens det er veldig enkelt å sjekke at du får riktig svar med denne kalkulatoren her. Så nok en gang, skaff deg en ordentlig kalkulator. Her er løsningen på oppgave 3. Der var det et beløp på 300 kroner som stod i banken, og rentefoten var 6%. Vi finner først vekstfaktoren. 1 pluss rentefot delt på 100 får vi 1,06. Det vi må gjøre da, det er å ta 300 ganger 1,06 ganger 1,06 ganger 1,06 til vi får et tall som er nærmest mulig 600. 300 ganger 1,06 er 318. Så ganger vi en gang til med 1,06, så får vi 357, og så videre bortover her. Så etter utregning da, så fant jeg ut at etter 11 år, så vil det være 604 kroner i banken. Så da konkluderte jeg med at det tar ca. 11 år før beløpet dobles med renta på 6%. Da kan vi bruke log-x-metoden på den her. 1,06 av 2. Og den sier da 11,89, 5 år. Altså 11,89, 6 år cirka. Den her sier at det tar mindre enn 11 år. Og den sier at det tar mer enn 11. Vi skal sjekke hva som er rett. Hvis vi tar 300 gange 1,06 opphøyd i 11, så får vi 569,50. Mens hvis vi tar 300 gange 1,06 opphøyd i 11,896, så får vi det her svaret, 600,011. Det er helt nøyaktig. Så nok en gang så fører denne metoden med gjentatt ganging og omtrentlig finne ut hva slags år det er, den slår helt feil. Det er bare en bomma på et år. Men tidligere har vi sett at man bommer på mer enn det. Ok. Ja, da er vi på oppgave 4. Det var en bil som kostet 560.000. Og verdien falt med 18% i året. Hvor lang tid tar det før prisen er halvert? Listeprisen. Da finner vi først vekstfaktoren. Tar 1 minus
prosenten delt på 100, 18 delt på 100, da får vi 1 minus 0,18 som er 0. Så i metode 1 så tar vi 560 og ganger med 0,82, ganger 0,82 og så videre, helt til vi får et tall som er så nært som mulig 280.000, som er halvparten av 560.000. Og det har jeg gjort. Jeg har tatt en gang med den, og så fikk jeg det her. Det ganger jeg en gang til med 0,82, og så fortsatte jeg. Så etter 3 år så er verdien falt til 308.776 kroner. Etter 4 år så er den på 253.188. Så etter denne utregningen så har jeg funnet ut at det tar mellom 3 og 4 år før prisen er halvert. Så skal vi bruke denne logx-metoden. Trykk bare på logx der, og det skal være 0,82 der. Og der oppe skal det være 0,5. Og da får jeg 3,49 år. 492, eller altså 493. Etter logmetoden. Så her er det samsvar mellom de to. Ok, det var de oppgavene med vekstfaktor. Når prisen skal halveres, eller prisen skal dobles, verdien skal dobles. Håper du fikk det til. Håper i hvert fall at du kan metoden. Metode 1, den kan du bruke på en liten vanlig skolekalkulator. Men metode 2, da må du ha en ordentlig kalkulator, sånn som den her. Og det viser seg da at den her skolekalkulatoren, den har noen gang riktig og noen gang feil. Så jeg vil anbefale nok en gang, skaff deg en ordentlig kalkulator.